Hei, nå står vi borte på Åsane kulturhus. Hvem snakker vi med? Vi snakker med Jon Christian Øvrebø, som er kultursjef på Arne Åsane kulturkontor. Ok. Det er jo et fantastisk hus dere har fått her borte. Hva er det å si? Har det vært en suksess? Jeg mener det. Jeg synes det har vært kjempegøy å ha jobbet med dette huset. Egentlig helt siden planleggingen begynte i 2005, og til vi endelig fikk åpnet det i 2020. Så Bjerkestrand i BT, han sa at Åsane fikk endelig den storstuen de fortjente. Hva er det som skjer borte på kulturhuset her i Åsane? Ja, hva som skjer? Egentlig så er det utrolig mye forskjellig som skjer. Kanskje litt ulikt en del sånne typiske programmerte kulturhus der kommunen eller noen bestemmer akkurat hva som skal komme og være der. Det er i veldig stor grad det lokale kulturlivet som selv planlegger og setter opp og gjør både veldig mye aktiviteter, men også en god del forestillinger. Vi har nettopp vært ferdig med Kulturfest Åsane, for eksempel, som var veldig mange fine forestillinger. Og vi har nå en fantastisk fin adventshelg, der vi skal ha et lokalt marked, og vi får også besøk av noen fantastiske sånne dansere, både ukrainske og russiske. Så det blir en fantastisk fin helg her, med masse dans. Det er noe til helgen, ikke det? Ja. Det er noe til helgen. Hva er fremtidsplanen for huset? Hvordan skal det bli brukt? Det er jo ganske mye brukt per i dag. Vi håper jo at det vil fortsette å utvikle seg i takt med lokalkulturen. At vi får stor variasjon i kulturuttrykk. At det er alltid noe å være med på for folk flest. Og at vi får at det er en god nerve og god puls i fellesområdene. Og at folk kan få gode kulturopplevelser, både som deltakere og egentlig de som bare har lyst til å se hva som skjer. Er huset, han har sagt, positivt for utviklingen for Åsabuen og Åsane, mener du? Helt klart. Jeg synes jo det er det artigste jeg har vært med på å ha gjort i mitt yrkesliv. Jeg ser at dere har bygget i mye tre her. Hva er tankene på det som er med på utsiden? Det er sikkert så mange som lurer, hvorfor dere har brukt så mye tre? Ja, det valgene der er jo flere enn jeg som har gjort, men jeg tror nok tanken var at treverket skulle forandre litt sånn patina etter hvert, og få litt sånn gråere, litt sånn skimrende farge etter hvert. Men det er klart at vi har jo hatt et klima som blir våtere og våtere, så det har nok, ja, vi får se hvordan det utvikler seg, men tanken er i hvert fall at det skal få en sånn alderspatina da, på det treverket. Jeg sier tusen takk for den jobben dere gjør her borte, for de arrangementene jeg har fått lov å være med på. Jeg må si, Åsane Kulturhus, altså det har gitt Åsane et løft, så tusen takk. I like måte.